Der, ja. Hei, velkommen tilbake til Striker, Last of Us. Vi er i kloaken, vi er i Hokksund. Det er Mjøndalen, det. Ja, ok, har du fått en lokalhat allerede? Har du vært i Mjøndalen, Mjøndalen? Har du en grunn for å hate Mjøndalen? Fordi de jeg spiller ved CS med kaller alltid det sewers-greiene på for Mjøndalen. Ja, men hvorfor? Det er Mjøndalen. Jeg vet ikke hvorfor, det er bare... Derfor hater du Mjøndalen? Hva er sur? Jeg hater ikke Mjøndalen, det er bare... Det er... Det er dritt! Det er liksom, det er mellom Drammen og Hokksund, så er jeg på en måte inne i sånn sur øl. Åja, ok, det er sånn navvern da. Ja. Det kan være, det er mange som liker det. Det er mange som liker det, og mange som ikke liker det. Navle, elsker navle, jeg spiser det hver dag. Navlelo. Jeg passer på den, altså. Har du skikkelig... Jo, det var her jeg drepte dritmange sist. Ja, og så går du tilbake. Ja, det er utmange du, så. Der, ja. Vi ser da. Men har du skikkelig luktet på navlelo? Sånn, nei. Sånn, har du aldri tatt et ordentlig sniff av ikke din navle? Ikke at du sniffer, brevet! Jeg bare spør. Har du sniffet navlelo? Jeg bare spør. Ja, nå spør jeg bare. Du, har du pilt deg i navlelo før? Ja, jeg har ikke sniffet navlelo. Jeg har ikke tatt det loet som kommer fra T-shirt og samlet seg navlen og bare... Hvorfor ikke? Det er ikke noe jeg gjør! Du gjør ikke det. Ifølge Preben så burde du gjøre det. Ja, jeg skal gjøre det når jeg kommer hjem. Hvorfor vil du gjøre det nå? Nei. Du, vi alle vet det er loet nede der. Ja. Jeg har ikke noe sånn, jeg har akkurat dusjet. Ikke død da! Ikke død. Nå er det bra! Det ble litt for hype over navlen. Jeg tror jeg kommer det to! Sidehole. Der kommer kidden. Ikke har kidden bare, ah, fuck deg. Han skal ikke bidra. Ellie er bedre sånn sett, da hun hopper jo på dem og bare... Stabber dem, ja. Ja. Oi! Det er quickscope, ja. Ja, ja. Quickscope med hagle. Jeg liker at vi setter lista lavt på Preben. Nei, quickscope, ah! Sånn er det når du har outet. Oi, satan! Du må reloade. Du er veldig flink til alle spillere, det er å ikke se bak deg. Jeg kunne ikke vite det. Det er i livet også. Nei, det er også en drink. Hallo, nå la du meg plukke deg. La meg plukke til å reload. Tror du det var en til, så er vi good. Det er nærmest good i hvert fall. Hører du lydene? Da var det. Ok. Syke dansmuse, jeg har sett på siden, ass. Men hun har samme kjole som den andre, da, ser du? Ja. Det er tydelig at de var på lag. Tvillinger? Tvillinger, ja. Zombie-tvillinger, det gjerne. Trillinger? Oi. Oi. Jeg tror det var sånn der... Jeg tror det heller bare var tilbud. Jeg tror det var sånn der... De hadde vært på sånn bandcamp eller noe, så alle hadde sånn der... Camp-t-skjorte. Jeg trodde vi var ferdig med deg! Hun var ikke med på tilbudet. Ja, men tilbud... Hvorfor skyldte Eska og henne gjort da? Jeg trodde hun ikke... Det er dominance. Men alle er ikke som deg. Man kjøper ting som er billige. Det er forskjell på billig og tilbud. For tilbud har ting vært dyrt, og så blir det billig. Det må ikke det. Det kan være tilbud på dritt også. Ja. Jeg har tilbud på henne som er så kubus også. Kaller du det dritt? Ja, men altså, det er ikke dyre klær. Nei. Det er jo billig klærshopper. Billig blir billigere. Ja, det er det som er greia deres. Det er gratis. Gir deg penger for å... Oi. Nå hadde vi en fin samtale her. Jeg har tilbud på billig også, liksom. Ja, det der, jeg kan være samme skjorte her. Du gir deg en drepa, hva du gjør! Det hjelper ikke å skrike. Preben, jeg blir stresset, ok? Jeg blir jo stresset av deg også! Det er gult. Det er part of the challenge, bro. Du må opp der. Det er kult, du må opp der, liksom. Jeg trodde det var du som hadde håpet med å åpne den der du skulle hile. Faen, hold på, gutt. Men så var det ikke det, så jeg tar den tilbake, Preben. Ja, det er bra. Takk. Mye gult. Det er viktig å innse sine feil. Ja, det er bra. Det var noe innskapte. Er det noe feil med det? Nei, men det var det fine samtalen handlet om, helt til det kom en zombie og bare, ja da! Ja, ja. Utlegg alt. Er det egentlig tilbud på det som er det, eller er det bare sånn, hva skal jeg si, det som går ut av sesongen blir bare satt på sånn der, vær sånn til å kjøpe der da, så vi slipper å kaste deg hylle. Det er kalles tilbud, da. Det er tilbud, da. Ja, for klær så er det veldig vanlig, uansett hvor du handler. Definisjonen av tilbud, sånn det, på en måte. Definisjonen av tilbud er, vi må kvitte oss med det. Ja, det er jo det. Nei, noen ganger så er det, vi må lokke folk til butikken vår. Det og, men veldig ofte når det kommer til klær, så er det bare for å bli kvitt. Bytte sesong.
Ja, og det er jo bedre det at det blir solgt enn at det skal bli kastet. Ja. Og se til høyre. I direkte fredag. Og så ned. Så høyre. En boff! Jeg trodde det skulle være noe morsomt. Det er en dag. Oi, hva? Det funker ikke. Hva da faen? Jeg tror du skal opp det. Ja, det var sånn her strek. Nei, jeg tror ikke vi skal opp det, altså. Sånn trekant og... Det er ikke gult da. Jo, Black er... Kid always dies first. Ha det bra. Black Kid? Jeg bare ser for meg at det kommer en sånn stor orm og så bare... Hvorfor en orm? Jævlig flink han kiden jeg var. Good job, kid. Kjappere enn eller, jo. Det er mye over det. Mindre rappkjefter også. Ja, han var stille, det var deilig. Han var på tilbud. Det var sagt om dritten, ser jeg der. Ellie? Hæ? Jeg hørte det. Jeg vel... Ja. Au! Oh. Jo, det er sted! Se ham! Oh, det var spoilers. Shit! Jeg hater når det der skjer! Hvordan var det vi splittet? Jeg husker ikke! Hold inn spaken. Der var det. Ok, fant ut det. Slapp jogget. Ja. Du er jo midt i en cutscene, sant? Bare ved stille og sånn, bare, ja, ja, ok, nå skjer det masse greier. Og så plutselig så bare, nå må du følge med her, liksom. Han bare snakker. En av to, da. Black Kid always dies first, eller Black Kid runs away first. Nei, jeg satt det. Lukk døra. Man må ta hjernerøret først. Du vet aldri når du trenger et hjernerør. Skjæra til Terkelig Knipe, verdens beste film. Hva er det sånn røret mitt? Nei, det er ikke Terkelig Knipe. Nei. Det gjelder jo spesielt her på løren. Ja, her må du i hvert fall ha et hjernerør. Ja, du bare gikk tilbake. Nei, det vet jeg. Ja, det så sånn ut. Løren er jo en ny og spennende bydel i Oslo. Det kaller det. Ja, det er... Vet du, løren har sin egen YouTube-kanal? Vet du at de prøver å juge og si at løren er en del av grunneløkken? Det er det da. Nei. Gjør vel? Nei! Det er det vel? Nei, det er stretch, altså. Det er meglernes grunneløkka. Alexander Kjellensbøs er også på grunneløkka, men jeg sier ikke at det er grunneløkka. Teknisk sett så er det løkka. Ja, hvis en piksel er på enden av et bilde, så er fort en del av bildet. Men når folk sier vi møtes på grunneløkka, så mener ikke de løren, ja, de mener på Kjellensbøs. De mener jo ved Olav Ryesplass eller et eller annet av de stedene der. Jeg får sannere både byen i dår og jeg. Men det er en del løkka. Kan han spørre deg? Det er så... Bare skytte igjennom han. Han gjør mål, ja! Jeg liker forslaget ditt, Dennis. Fair, motherfuckers! Easy, easy. Ja, hvorfor gjør du ikke mer? Så han brenner ikke, vet du. Vi har plukket mer boost der, da. Ja, ta han til, da. Hæ, ja, de bare... Han har sånn tykk hud, vet du. Ja, nå brenner det. Der brenner han. Ta han til borte der. Ja, ja. Nei, nå kommer jeg til å ferie inn her, da. Hva faen? Hva gjør du? Wow! Oh, yeah. Reflexes! Hva skjer med han har selvlys, altså? Ja, ok. Døren var åpen, så da stikker vi herifra. Get out! Det så ut som de skulle gå inn i hverandre. You did it! Out of the cloak! Fresh air. Look at this. Oh, are you fucking kidding me? Nei. Igjen da, tenker du det. Nå har vi nesten klæret hele greia der, da. De kunne ha gått inn der og levd. Ja, nå kan de krysse det ut, og så kan de skrive update. Most of them dead. Ja. Patch 2. Ja, patch 102. Brukte masse kuler. Se, de har slemmet den bilen her, sånn, rett ned ved bakken. De har senkt den, tror jeg. Ja. Pimp my ride, you know? Ja, det var en av de. Stance Nation. Hva er det for? Det er når de har slemmet bilen helt ned. Ja, Stance Nation. Ja. Heter det det? Ja. Som dekker liksom her, som bøyd ut. Han har jo flyttet ut av Hokksund, da. Ja. Det er godt poeng. Ja, de er jo råner borte i Mjøndalen. Og bodde i Bamble. Bamble er ikke noe rånes der. Så... Ja, men er du det, sånn seriøst? Bamle? Vestbamle og... Bamle, ja. Ikke så telle på en måte, men sånn litt utenfor. Bamle, ja. Mye råd. Der du har... no offense, men der du har bondeknølere, har du ofte rådnere. Men det... Hva er det da?
Må ha noe å gjøre på. Ja, ja. Folk som er borte på Lasses der og råner i traktorene sine, liksom. Ja, Vin. Det hadde vært litt fett å prøve en gang. I have a gun. You loot. Nei, det funker ikke. I shoot. Så det er noen sprengt opp hele gangen. Ja, han hadde en større gun. Jeg er fortsatt imponert over at etter 20 år så er det fremdeles loot og mat og liksom... Jeg tror også ikke har annet som er verdt det da. Ja, så vil du bli drept. Så. Ja, du har jo folk som er ansatt til å legge ut loot. Det er også det der, it's experience, you know? It's an interactive experience! Ja, det er jo sånn 15 dyr som går foran. Det er jo et kamera pluss å filme Joey og Ellie som går rundt deg, ser du ikke det? Så det er derfor jeg dør hele tiden, for jeg, nei, du må vente. Ja, ja, ja. De foran deg er litt treg akkurat nå. Den gule malingen må størke ned først. Ja. De hadde en høyere... Du skal ned, bare du. Oh, ja. De hadde en høyere vanskelighetsgrad, så... Vi må male på gult for deg nå. Du må stå fra dem. Det er ikke like det er i zonen. De er vild. Hva jeg ville? Hunene? Ah, den right, nå blir det lasersikte. På shotgun. Shotgun! Shotgun! Ja. Magasin. Med magasin trenger du. Rekkevidde trenger du også. Ja, det er masse. Det er rekkevidde. Å, avfilmsassighet. Bare ta alt på denne. Det skal være den beste shotgun i hele verden. Så må du ta sodafønn. Shorten er jo shotgun nummer to da. Avfilmsassighet der da, tror jeg. Ja, magasinen er det beste, ja. Altid masse kuler. Spredning. Den er kanskje best, tror jeg. Ja, for han bruker lang tid på to kuller, det... Sånn. Kan jeg bare kaste denne våpenen, så jeg prøver det? Det er de to du må bruke hele tiden. Det er de to jeg har mest... Å røre! Hva er det? Har du lyst på is? Hallo? De har jo alt mulig annet i denne verdenen, så hvorfor ikke dette er med på den interaktive opplevelsen? Captain Obvious, det er en isbil. Ja, jeg har fortalt månen. De selger is fra bilen. Ja, men de har jo ikke vokst opp med verden. Ja, men det heter isbil. Det er også en IS-bil, det er blant greit, da. Det kommer ut sånn... Det er greit å klare. ...radikale islamister ut av bilen, det vet du aldri. Greit å være klar og tydelig på det. Ja, det er to forskjellige ting, men. Ja, men de har følt med på nyhetene. Men ikke på engelsk, for det er ice cream truck. Ja, det er ice car. Ice car. Altså, gjennom huset, da. Du skal ikke opp der, ja. Se, der er en gang sign. Sykehus-symbol? Ikke det, det er Firefly. Kom der, da. Du ser så sikk. Ja. Nei, jeg tror ikke det. Inn her? Nei, jeg tror ikke det. Nye hjemmet ditt. Hva var det for noe? Det var et sokkelrop om hjelp. Det var en... Hva var det? Det var Running Dab. Det var ikke Running Dab, men det var jo The Crab eller noe. Jeg vet ikke hvor du gjør det da. Nei, jeg gjør det ikke hvis det ikke passer. Det passer aldri. Ja, enn det han sa. Det be også ikke passe meg. Nei. Du skal gjennom huset og gå rundt da, for faen! Ja, men det er jo gjerdet her. Du må ikke... Preben, ikke være en sau. Du kan gå gjennom gjerder. Eller over det. Hvorfor skal jeg opp der med Firefly-en in the first place? Det er ikke sikkert... Du skal bare gjennom huset, gjennom hagen. Se til loot. Du trenger mer hageveskudd. Nei, det kommer av seg selv. Ja, sant, Ellie. Jeg får slå til å løpe her, jo. Altid vaskemiddel i husene, men det er jo skitten AF her. Det var health der, sånn. Ja, det er det igjennom. Det var loot med health kit. Ja, han trenger ikke health. Han gjør det. Det er bra helse. Det er akkurat en av de han alltid trenger. Å, gult. Den skal ned. Den trappe. Neida. Er du litt sånn... Er du veiblind? Er du generelt blind, eller? Oi. Det er derfor jeg bruker briller. See where Kate is? Somewhere down the street. Right now. Y'all stay here. No! Before you start, I need you guys to keep him busy. I'm gonna go around and see if I can't get the angle on him. Okay. Hey. Be careful. Ta hagla, bare løp fra. Du må jo bruke røykgranat i denne situasjonen her, enn jeg med. Ja, svak. Ganske lenge. Ganske lenge til svaret. Nei, må vi... Ja, det er så langt du klarer. SMOKE! Ikke sånn de alltid skriker. Jeg tror det.
Nice, nå kan jeg løpe rett. Ja, ja, ikke det som er fett, da du løper gjennom smoken, da. Skal ikke bare prøve å snipe den? Ja, du er et skudd igjen. Nei, den. Det er det. Har du reloadet ferdig først? Ja. Ok, Ole Einar Bjørndal kommer inn på oppløps, eller inn på skyte... Hva kaller du det? Der de skyter. Skytebanen. Spørsmålet er om er han stressa? Vi ser at det er ganske høy puls. Greiner for å stresse nå. Han tok, måtte ta tre straffer under sist. Han er litt sliten. Skyta, bomma. Ja, total bom. Oi, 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 oi. Det ser ut som Bjørndal går nærmere målet. Er dette lov? Blinken skyter tilbake. Han har nå byttet til shotgun. Einar har skjønt, han har ikke aim. Nei, det går ikke litt tidlig. Nå bare løper nærmere, han dreper deg ikke det. Nå bare løper nærmere. Han skyter ganske god. Så løper han. Du kan bruke litt, du kan skjule deg litt da, du kan prøve liksom. Det er lov å bruke hulet. Løp bak bilen, ikke foran bilen. Du kaster Molotov opp der. Prøv. Distraction Molotov. Hvis du går litt til høyre, så kan du kanskje se hvor du treffer da. Bare kast. Ikke løp! Du skal bak huset da! Oi, der var det fler! Molotov, Molotov. Toppen, toppen, nei, toppen. Toppen? Nå er sånn en eksplosiv greier. Oh, yes. Get him, boys! Hello. Oi! Han kan se deg der oppe, jeg ville finne på den gunneren. Tror du treffer han da? Jeg vil kaste murskjerm på. KG, hvor mange var det her nede? De er døde. Tre. Oi, da var det. Fuck! Prebens problemløse skills er sjokkerende dårlige. Se nå. Hva dårlig? Jeg kommer jo gjennom her. Så går vi opp her. Hva er den som er rett der, da? Hva er det gjeld, men? Skyt den en gang til i tissen her, så er det. Bomba tissen! Jeg får ikke danse, ok? Jeg skår noe annet, Finn, der. Stakkars skyt. Shotgun time! Hvor er... Han hadde jo shotgun. Hvorfor får jeg ikke ammo? Jeg bare går rundt den tom, så får det. Jeg blir liv. Kommer Ellie sånn løpende. Ja. Her, ta ammo. Og så løper hun, og så forsvinner hun igjen. Ja, kompisen din er, blir beskutt av en sniper, og du bare, jeg skal se hva som er på kjøkkenet her. Skal vaske litt klær. Må på do, eller? Ryben attitude, skal altså. Er sniperen død? Nei. Han er der oppe, jeg ser. Han er klar for at Preben kommer, og har skjønt han er huset. Hvis han ikke har skjønt det, da... Da fortjener han en pris. Ja, årets Preben. Årets Preben. For årets ikke følger med. Er han her? Nei. Han skal ha vært der. Ok, let's... What? Men! Huuu! Interactive experience! Oi. You bitch! Skip mot å løpe. Det er det du må gjøre nå. Skyte de? Skyte negativ. Åh, sniper time! Nei, det her! Oh my god. Oh yeah! Kom igjen da, Preben. Det er plaget ditt. Fuck! Nice shot, da! Så er det ikke dårlig, da! No, no! Er det auto-aim for det? Ja. La oss si at det er 50-50, ok? Ja, det er 50% skill. 90% power of machine will. Basically. Hvorfor begynte han auto-aimet på Ellie? For å vise at de sikter et annet sted. Han skjønte rett i ballen, da. Den her var så kraftig. Der var den. Oi. Til venstre også, med tre stubb. Nice. Det er en der oppe. Der, der. Nice. Jævlig killstreak. Nå får du kåla en atombar. Airstrike. Hvor er kidsa på øret, liksom? Er det bil her, da? Nei! Oi! Hold ikke på skytvann. Skyt den i vinduet. Eller på rett over turreten. Død da!
sånn helt seriøst, hvorfor gidder de å følge etter oss? Er det noen på høyre siden da? Der så kan skyte de, ja. Hva gir det, sier du da? Hvor mange folk er de der egentlig? Altså, de waste, de, vi er fire stykker. Kan det mulig lønne seg for de å jage dere? Men de formerer seg, vet du. Det er mot deg. Det er multiply. Er det meningen å skyte på dem? Jeg har ikke peiling. Er det bare å skyte på alle folk her rundt, eller? Her, som sagt, det er en interactive experience. Det her må jeg finne ut av. Ja, men du kommer ikke videre, for jeg har ikke klarert banen videre, vet du. Det er derfor den tanken der kom. Du har holdt den der litt. Der, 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 følg med. Oppå. Oppå? Følg med. Ser du han her? Ja, han kaster molotovs. Yes. Du tror jeg kommer gjøre igjen, eller? Kommer jeg kommer alt av. Den heter Kuhn. Fuck! Oi. Oi, det gikk! Åh! Det var det. Nei, ikke. Vi har det jo. Erect. You did it, brother! You alright, Sam? Yeah, I'm okay. Thanks, Joel. Gjør det. Look at this. Åh, fikk slå. Make them dance. Jeg tror jeg skal gå ned da. Ok, hvordan? Åh, jeg kunne sikte inn! Hvorfor var det ingen som sa det? Åh, oh, shit! Åh, oh, shit! Ja, nå er de død. Det der var ikke min fan. Sam, er du ok? Ja, jeg er fine. Er du sikker? Nei, nå ble han bitt. Kom on, kom on! Shit. Let's move! Se om det kommer flere. Ja, det kommer det zombies. Åh, man! Jeg tror jeg skal dømme det. Neida. Åh, herregud, når det ikke er... Jeg tror vi skal løpe, Breven! Jeg kan ikke gjøre noe, Dennis! Jeg tror vi kan begynne å treffe litt igjen, Breven. Det må jeg også gjøre. Der, ja. Det er sånn aftard! Du skyter i bala så de ikke skal formere seg. Det er viktig, hva? Åh, shit, quick! Nei, det var ikke viktig. Shit. Breven er i hvert fall løpt. Nå er det der. Hvorfor skyter du på oss? Fordi da. Nå er det greit. Ja, greit! Jeg tror, kan vi ta med? Løp, Breven! Løp! Du er ok. Det var jævlig dank innovasjonen der, husker du? Hva skjer med det? Jeg tror det er tid vi kvitter dette stedet. Kom igjen. Let's go. Ruben, han her. Jeg visste akkurat om denne planken, for jeg var her for 5 år siden. Shut the hell up. That's serious. It was Tommy's birthday, and that's all he wanted to do is just rent 2 Harleys and drive cross country. Oh, man. I could die happy if I could just ride 1 around the block. What was it like? It was good. It was real good. Good? Can you believe this guy? Come on, man, give me details. Describe it. You know what? You two deserve a little privacy. No, no, Ellie. This isn't just any regular motorcycle, okay? You get on that bad boy, you feel that engine? Nothing like it. Oh, yeah? How would you know? Seen it in my dreams. Okay. I don't think anyone from my group is gonna show up. Yeah. Worst part about it all, explaining it to Sam. Well, it's safe to say those two have officially bonded. What are you doing? Taking stock of all the food we found today. I see. And how are we doing on canned peaches? Did Henry send you? No. Why would Henry send me? To make sure I'm not fucking up somehow. I'd say we all did pretty good back there. Especially you. Is everything all right? Yeah, everything's fine. Okay.
Well, have a good night. How is it that you're never scared? Who says that I'm not? What are you scared of? Let's see. Scorpions are pretty creepy. Being by myself. I'm scared of ending up alone. What about you? Those things out there. What if the people are still inside? What if they're trapped in there without any control of their body? I'm scared of that happening to me. Okay. First of all, we're a team now. Okay, we're gonna help each other out. And second, they might still look like people, but that person is not in there anymore. Henry says that they've moved on. That they're with their families, like in heaven. Do you think that's true? I go back and forth. I mean, I'd like to believe it. But you don't. I guess not. Yeah. Me neither. Oh. All the serious talk. I almost forgot. There. If he doesn't know about it, he can't take it away. All right. She stole it. I'll see you tomorrow. Whoa! No, no. Han er bitter, vet du. Ja, da. Derfor. To av tre kåler, var jo den eneste kåla. Jeg visste det. Oi! Jeg spilte før, så hadde jeg ikke lyst til å si det. Nei, da spilte før, altså. Men da er alle kåler, da. Var det så vis? Det var ganske kåler som jeg. That smells good. Good morning. Where's Sam? I let him sleep in for once. Oh. Well, if you want him to join us, you can go wake his ass up. Okay. Sam? So I don't care. Sam! The hell? Shit, he's turning! That's my fucking brother! Screw it! Shit! Really? Ellie, are you alright? Oh my god. Sam? Oh no. Sam? Henry? Ellie, stay there. Henry? What have you done? I'm gonna get that gun from you, okay? Sam. Oh, okay, okay, easy. This is your fault. This is nobody's fault, Henry. It's all your fault! Henry! Henry, no! Oh. Jeg regnet det var det som kunne skje også. Unnskyld, ass! Unnskyld! Ikke bra.